Takk for det, gode president. Vi hadde et trygdesystem i Norge som lurte folk. Jeg tror det er viktig å ha med seg historien her. De rødgrønnes gjennomføring av NAV-reformen var ikke spesielt vellykket. Så dårlig gikk det at Riksrevisjonen ikke kunne bekrefte NAVs regnskap, og daværende statsråd Dag Terje Andersen måtte møte i kontroll- og konstitusjonskomiteen for å forklare seg. Verst var det selvfølgelig for brukerne. Folk måtte først få det verre før de fikk det omtrent sånn som de hadde hatt det før. Ingen bedring. I evalueringen av reformen kunne vi lese, citat, «Det kanskje mest alarmerende funnet i denne artikkelen er de tilsynelatende vedvarende negative effektene av NAV for unge mottagere av helserelaterte ytelser», citat, slutt. AAP-ordningen skulle være indrefileten til de rødgrønne partiene i reformen. Her skulle det bli enklere og bedre. Ble det det, president? Nei. Folk ble ufrivillig passive trygdemottagere. De ble ikke kontaktet av NAV. De kunne gå ett år, ja to år, uten å høre noen ting, president, fra NAV om hvordan de skulle få oppfølging. Når det hadde gått fire år, så var det en del av dem som var uavklart, og da måtte de på sosial, eller så fikk de uføretrygd, noen mot sin vilje. Andre måtte vente alt for lenge på den uføretrygden de faktisk hadde krav på og burde fått tidligere. I SINTEF-rapporten om AAP så kan vi blant annet lese følgende med intervju med NAV-ansatte. Mange svarer at unge som ikke har alvorlig helseproblem ville få tettere oppfølging med KVP eller annen sosialhjelp. Vi kan også lese at svært mange trekker også frem at brukere uavhengig av alder uten tydelige helseproblemer er vanskelig, og at AAP ikke er den rette ytelsen for disse. Vi kan også lese, citat, mange nevner at personer med rusproblemer er en gruppe som blir gående veldig alene på AAP, og at de ville fått mye bedre hjelp av kommunen, citat slutt. Vi kan også lese, president, de som trenger en annen oppfølging enn det de får som AAP-mottaker er unge brukere uten alvorlig sykdom, brukere med psykiske problemer eller diffuse plager, brukere med svært dårlige språkkunnskaper, brukere med alvorlige rusproblemer. President, det var helt nødvendig med en opprydding. Før var alle enige om at vi måtte ha et mer helhetlig trygdesystem der folk fikk den oppfølgingen de skulle ha om de var syke eller om de hadde andre sosiale problemer. Og det er den oppryddingen denne regjeringen og dette stortingsflertallet er i gang med.